Jeg har klina og fingret en jente, men ingen vet det. Well, I do, because I can see a profile picture. Herregud, det ser ut som en sånn BuzzFeed-video eller noe sånt. Hello, welcome to BuzzFeed! Jeg elsker BuzzFeed. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg at vi skulle kjøre en at jeg leser opp deres sykeste hemmeligheter. Det er veldig mange som kommenterer på disse videoene og sånn der herregud, Nelly, du er så stokkdom. Tror du virkelig at folk mener det som står der? Herregud, folk bare ljuger. Ok, men det er ikke noe jeg vet, og jeg vil lage en sånn her type video. Det er gøy å lese opp fucka greier uansett, så la oss kjøre i gang. Jeg har brukket beinet, men tror ikke noen vet det. Ikke legen engang, liksom? Eller jeg skjønner ikke helt hva du mener. Jeg stjal en lipsyl fra bestevenninna mi i andre klasse. Aldri hatt så dårlig samvittighet. Herregud, du er jo dritskjønn. En lipsyl. Du kan jo kjøpe en ny til henne. Kjøp to, så er det ekstra hyggelig. Noen ganger tar jeg en tampong inni en kondom, og så putter jeg den i rumpehullet. Ja, Markus? Hæ? Har jenter G-punkt i ræva? Nei, de har jo G-punkt i tissen, har de ikke det? Men har de ikke i rumpa heller? Litt usikker. Det er jo ikke samme kanal, tiss og rumpe, hvis det går langt nok jenter. At mamma egentlig ikke passet den jakka. Nei, vi har vel alle våre synspunkter og meninger om foreldrene våre klesstil. Men du trenger kanskje ikke å si det til henne, for da blir det jo litt sånn you're rude, son of a bitch. Plutselig får du ikke middag på tre uker, liksom. Jeg drepte hunden min av å ligge på den, og jeg sa til mamma, og hunden bare døde. Ingen vet det. Oh my fucking god. Gjorde du det med vilje, så forteller du et liv i helg. Jeg har tisset midt i klasserommet når jeg skulle framføre noe. Jeg tisset på meg en gang på vei hjem fra skolen fordi jeg var kald. Jeg var på barneskolen for så vidt. Det var flaut. Og veldig kaldt. Drepte nesten lillebroren min som liten. Men det går bra nå. Ja, det går bra nå. Jeg hadde sex med stemoren min sitt tantebarn. Trenger å rydde leiligheten, men Sims er livet, føler han. Jeg har klamma. Da får du ta deg en tur til helsesøster og få deg en liten medisinkur, og så går det over. Når jeg var 10 år, bæsjet jeg i hagen min, og vennen til broren min tråkket i det. Det er pinlig. Hvertfall hvis han ser at det er menneskebæsj. Og så... ja. Jo. Venninna mi dreit i veska mi i andre klasse, og jeg klinte hundebæsj i fjeset hennes. For noen gode venninner dere er da. And goals. Åh, det er så mye sykt her. Av og til når jeg bæsjer, så må jeg ta fingeren inn i anus for å få dritten ut. Da håper jeg i hvert fall at du bruker handsker eller noe. Det er jo veldig spesielt. Da burde du jo oppsøke legen eller noe sånt, for da er det jo noe galt. Jeg og venninna mi hadde fest på et hotell uten at foreldrene våre visste det. Det er gode, glade tenåringsårene dette her. Brukte moren min sin dildo. Jeg gikk i søvne og tisset i min søsters sine sko midt på natten. Det går jo an det. Håper hun fikk nye sko. Jeg er 10 år og har ligget med 3 forskjellige, og jeg har ikke mensen engang, men jeg har brukt glidemiddel. Hvor er foreldrene dine? Jeg sneik meg unna med bleiestelle når jeg jobbet i barnehage, selv om det stanka. Sorry. Sneik deg unna med bleiestelle. Hva er det du mener med bleiestelle? Selv om det stinka. Bleia liksom. Stakk deg med en bleie. Eller jeg skjønner ikke helt greia her, men det er jo, hvis det er det, så er det helt sykt. Jeg bruker enda smukk, og jeg er 14. Vi alle har jo våre greier som sitter igjen fra barndommen, og det er din. Jeg har sugd pappa, og jeg er en gutt. Jeg tror faktisk ikke det teller om du er en faktisk gutt eller rent i det tilfellet her. Det er faren din, for faen, what the fuck? Æsj! You are a sick bastard. Jeg har pult stebroren min. Åh, det er så mye mer incest enn hva man tror det finnes i dette land. Så en mann som datt gjennom isen på vannet bortenfor der jeg bor, så han aldri igjen, sa det ikke til noen. Åh, fy faen, det er det sykt. Jeg skjønner det at du kanskje hadde blitt livredd av å løpe bort dit og prøve å hjelpe han, men prøv å ringe politiet, eller brannvesenet, eller sykebil, eller foreldre, eller noen da, som kunne ha hjulpet han, liksom. Jeg tror faktisk jeg hadde sittet med dårlig samvittighet hele livet, for at jeg aldri hadde sagt noe om det der. Jeg lå med bestevennen min, sin kjæreste. Smilefjes. Jeg føler at du er en av de seriemorderne som legger igjen det beviset med bare et smilefjes på. Dette har jeg gjort, og det går helt fint! Du virker jo som verdens verste venn, for et ufyselig menneske.
Noen tvang meg til å suge de, og så sugde jeg de. Hva? Hallo? Come on, woman! Du må jo stå opp for deg selv! That's not okay! En gang skulle jeg sykle hjem fra venninna mi, så kjørte jeg på en katt, og det var naboens katt. Oh my! Jeg var sint på vennen min og hang opp en plakat der hemmeligheten hennes sto. Vi alle har vært unge mennesker, og jeg vet at man er sykt hengjerrig som 14-åring. Og det er så sykt kjipt fordi at man handler uten å tenke konsekvens, og så angrer man fordi man blir mye fortere venner igjen enn hva man trodde i utgangspunktet. Hvis dere blir venner igjen, så kommer du ikke til å klare å stole på deg til å fortelle deg noen hemmeligheter. Fordi at, å ja, så neste gang du blir sint, så henger opp, fortsetter du å henge opp lapper på hemmeligheten hennes, liksom. Jeg skulle søke på YouTube på pappa sin telefon. Så kom YouPorn opp. Tenk at foreldrene dine har også hatt sex. Det er ganske ekkelt å tenke på. Men de er mennesker de også. Trenger å få utløst seg litt. Jeg fingret mamma på juletrefesten min. Er det så jævlig lite utvalg jenter i omkretsen din? En morgen tisset jeg på dama for å vekke henne. True love. Eller det vil si hun slo opp. Ja, den er jo kjip. En gang feis jeg i en buss. Bussjåføren kastet opp og krasjet bussen. Det var da veldig masse. Stod det ved siden av og prompet i ansiktet, eller hva greit? Vurderer å være utro mot typen. Først så trodde jeg det sto har vært utro, så tenkte jeg sånn først bare sånn kjapt. Oi, men da, okay, men da har hun i hvert fall gjort det, og da kan hun jobbe opp imot og få en tilgivelse. Men her sitter faktisk en og vurderer å være utro mot typen sin. Er det det man gjør når man er utro? Sitter man sånn og vurderer det kraftig? Og om hvordan man skal komme seg ut av det, eller gjør man det bare sånn? Og da synes jeg, faen meg, han fortjener mye bedre enn deg, altså. Du burde egentlig bare slå opp med han før du gjør det. Jeg forstår ikke mennesker som er i forhold og har sex med andre mennesker. Gjør det slutt med den personen du er sammen med, da. Det sårer jævlig mye, ja, å bli dumpa, men det sårer enda mer å få vite at den personen du elsker har gått og hatt sex med noen andre mennesker. At du kan sitte og vurdere å gjøre noe så jævlig mot en person. Jeg håper du skammer deg. Jeg slikket asfalten etter en venn av meg spyttet der. Kunne ikke bare bedt om å få det i en kopp, og så kunne du drukket det. Jeg har klina og fingret en jente, men ingen vet det. Well, I do, because I can see a profile picture. Her er det en person som har sittet og skrivet synssykt mye rare greier. Først så skriver personen, fuck menn, jeg liker kvinner. Jeg vil ha en homofil bestevenn. Der går det ikke opp i opp. Jeg har onanert og tatt meg i munnen etterpå, uten å ha vasket. Jeg ser på porno, jeg er 9 år. Jeg har stjelt et sminkepalett av venninna mi, og hun tror at søstra har tatt det. Jeg har klinet med fostersøstra mi. Dette er en og samme person. Pappa drikker alkohol og er full. Når jeg kommer hjem fra stallen, så vet jeg aldri hva som venter meg. Og nå fikk jeg sykt vondt. Det der burde du oppsøke hjelp om, for det der er jo ting som kan utvikle seg veldig feil. Nå vet ikke jeg hvor gammel du er, men jeg håper virkelig du får den hjelpen du fortjener. For det der er ikke noe gøy. Og jeg vet at det er ganske mange som sliter med det samme, at foreldrene drikker. Man går i den der forsvarsmodusen fordi at det er foreldrene dine, og man skal ikke si det til noen fordi at man er redd for å bli tatt fra foreldrene. Men når du blir 20 pluss, så kommer du til å være så glad for at du ble fjernet. Fordi hvis de hadde fortsatt å oppfostre deg, så kanskje du blir alkoholiker selv. Du vet faen aldri. Så jeg håper at du søker den hjelpen du trenger. Vi stjal en postkasse som vi skulle bruke i hytta våres. Skjønner du den? Postkasser er jævlig dyrt. Neida. Men ikke stjel andres postkasser. Hva er det for noe ræv da? Herregud, gå og kjøp deg din egen. Det er veldig mange som skriver sånn, jeg liker, eller jeg har hatt sex med kjæresten til bestevenninnen min. Veldig masse dårlige venner som går der ute. Hva er det dere holder på med? Venninna mi tok opptak av søstra hennes pule, så viste hun den til meg. Ja. Barn ser på andre ting nå enn da jeg var liten, men det... En gang fikk jeg broren min til å spise en kattebæsj. Det der altså jeg prøvde på. Det er sånn, du skal få 100 kroner hvis du spiser denne marken her. Jeg har stjålet mat fra Meny og Rema og godteri fra Nille mange ganger for over 1000 kroner. Jesus! Du burde jo søke deg inn på sånn her krim, eller sånn FBI eller noe sånt, hvis du klarer å gjøre det uten å bli oppdaget. Det er helt sykt. Jeg spiser ketchup på taco. Det gjør Markus også. Er det en hemmelighet? Ja. Åh. Si det til meg, så kan vi være sammen om det. Jeg purte storebroren til eksen min for hevn. Oh my god. Det der har jeg jo vurdert å gjøre en gang, men det er jeg veldig glad for at jeg ikke gjorde det. Fordi for det første var broren dritstygg, og jeg ville ikke ha digget det i det hele tatt. Og for det andre så er det utrolig teit. Ja,
hevnseks og sånn. Det er ganske mange som gjør det. Skjønner ikke greia med det. Men, jo, jeg skjønner greia. Vil du utsette kroppen din for en pikk du egentlig ikke vil ha? Vær så god, gjør det. All del. Det var i hvert fall videoen, dere. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Kommenter i kommentarfeltet om dere syns at de videoene her er morsomme, så fortsetter jeg gjerne med dem. Jeg digger dere og engasjementet deres, og jeg er veldig, veldig glad i dere. Husk å trykke på abonner-knappen og bjelleknappen for å få varsler når jeg legger ut en video. Og så snakkes vi neste. Hei da!